Storhamar her I de gule overdelene vant hele 9-5 over Vålerengen I den første kampen I slutspillet. På den andre side vant jo Vålerengen grunnserien, så stillingen var ganske jevn mellom disse to lagene før kveldens kamp på Jordal Amfi. Og dette preget da også åpningen av kampen, for her ble det satset på fart og innsats fra første sekund. Vi går inn 6 minutter ut I første periode. Lagene har allerede hatt hvert sitt skudd I stolpen. Stillingen altså 0-0. Det Lars Bergseng til Børre Østvang, nummer 19. Og så det Arne Bergseng, 25. Og det 1-0 til Storhamar etter 6-0-7. Og den underholdende ishockeyen fortsatte utover I første periode. 9 minutter nå. Nummer 11, Kjetil Kristiansen. Ut til Åge Ellingsen, og det skuddet burde vel Jim Martinsen ha tatt. 2-0 til Storhamar etter 9-14. Etter 15 minutter fikk Storhamar en spiller utvist. Vålerengen presset voldsomt, og viste virkelig bra powerplay. Jorma Virtan reddet et par ganger. Men skåringen ble annullert for høy kølle. Fortsatt 2-0 altså til Storhamar. Like etter at Storhamar var blitt fulltall igjen, øker de ledelsen. Det Jim Martinsen som gir passning faktisk til Lars Bergseng, og det 3-0 til Storhamar etter 17-25. Storhamar har I år et meget jevnt og godt lag, som under Lasse Beckmanns ledelse bare ser ut til å bli sterkere og sterkere. VIF-spillerne ga nesten opp etter hvert. Se bare her. 42, Frank Vestreng. Nesten igjennom. Men mister kølla. 31, Arne Bilkvam. Så får Petter Thoresen sjansen her. Men greier heller ikke han å score. Fortsatt 3-0 til Storhamar. Vålerengens sjanse lå nå I en tidlig scoring I siste periode. Og den kom også. Pucken ut til Bjørn Kolsrud. En hard ispøkk, og det redusering til 1-3 etter bare 32 sekunder av siste periode. Men Hamar-laget var ikke sene med å kvittere, og det skjedde ved seriens toppskårer hittil, nummer 20, Erik Kristiansen. Han får pøkken om et øyeblikk. Der får han pøkken, finter ut en VIF-forsvarer, og øker til 4-1, bare 16 sekunder etter VIF-skåringen. Og ettersom Storhamar var så godt I gang, syns de at de kunne hjelpe Vålerengen med en skåring. Drøye 2 minutter nå. Og her det en Storhamar-forsvarer som tusler pøkken inn. 2-4, redusering til Vålerengen. Skåringen ble kreditert Arne Bilkvam. Storhamars keeper Jorma Virtan fikk mye åtgaum etter kampen mot Furuset sist torsdag. Det var for øvrig kveldens nynorsk prosent. Og Jorma spilte en ny toppkamp I kveld. Han nok Norges beste keeper I øyeblikket. Her hadde han to fine redninger etter hverandre. Men heldigvis, Vålerengen ga aldri opp. En kamp varer tross alt 3 ganger 20 minutter. Storhamar satset på defensivt spill litt for tidlig kanskje I kampen. Drøye 5 minutter igjen av kampen nå. Så det Espen Stålseth til Matti Heikele. Fin finte forbi Storhamar-forsvaret. Og 3-4 etter 14-44. 3 minutter før slutt oppsto denne situasjonen. Vålerengen går I angrep. Det Arne Bilkvam prøver et skudd innom en Storhamar-kølle, går rundt mål, I mål. Men også denne skåringen annulleres for Bure ut av stilling, men Jorma Virtan fikk 2 minutter for å ha skjøvet mål ut av stilling med vilje. Dermed ble det en meget dramatisk avslutning på kampen. Vålerengen presset og presset, men Virtan reddet I stor stil. Flere skåringer ble det ikke. Storhamar vant 4-3 til slutt, og Jorma Virtan ble valgt til kampens beste spiller. Da har vi resultatet av Vålerengen.